faen prøver du å si? Jeg hører ikke en jævla dritt. Snakk for faen. Faen i helvete. Hva tror du jeg er blitt for noe? Hæ? Å faen. Først jeg går meg jævlig vill. Jeg har så lyst til å knulle kona. Skal vi knulle? Å faen, nå er jeg kåt, ass. Kan knulle hvem som helst. Helvete. Er det noen som er i bakgrunnen min nå? For jeg skal faen meg knulle. Oi, du snakker jo ikke bra du da. Jeg har lyst til å pifføre faen meg munnpulle meg. Så jævlig kåt. Ja, du snakker ikke stort du da. Men jeg skal faen meg munnpulle. Så må alle faen inn av munnpullet. For nå har jeg faen meg stor pikk. Jeg er så kåt at jeg kunne knulle paven. Hei, hei. Kunne du tenkt å skygge meg? Å faen, nå er jeg jævlig kåt. Skal faen meg munnpulle. Skal jeg knulle deg i trynet. Og du får sæd rundt de runde, stygge briller dine. For i helvete. Sitter du og jobber på en her brevfabrikk? Kunne vært ute og jobbet på horesenter. Knulla 8 ganger dagen. Og fått meg på kroken. Hva sier du til det? I am Grubscub. I am Grubgub. I am Grubgub. I am an Obnob. I am an obnob. Cut. No, you should say I'm an Obnob. And not in that voice. And no food. Har lyst til å knulle. Ok, du ødela alt. Jeg var forelsket i den damen der, men så kom du der, for faen. Skal vi knulle? Det er greit for meg. Jeg liker hiphop og rap sånn som dette. Jeg suger pikken din, for da overlever vi. Ha det. Takk for meg, denne dubben sugende pikk. Hei.